Ja, det er der, for faen! Helvete, hvorfor er juling? Helvete! Det er krig her nå, Espen. Nei, han fikk en av fylten med barberskum i håret, og nå skal han ta igjen med diverse her. Ta filmer her, Espen. Jeg sitter og spiller her selv. Nei, Espen! Hvor lang er døra? Kondiser, ja. Du kommer til å ta meg på kondisen. Jeg burde jo gi opp. Helvete. Gi opp, da blir det sprøyene, ja. Jeg vet. Åh, kjeften igjen. Ja, er det true, Sly? Hæ? Er du ferdig? Ja, ferdig. Ja, gutt. Ja, fikk jeg. Da ble det fikk deg litt, da.